Tradisjonen tro så har jo kongeparet i år også hatt sin fylkestur, og den gikk til Oppland. Hvilke steder besøkte dere? Ja, Valdres spesielt, da. Det er veldig, veldig morsomt. Det er vel noe av det morsomste vi gjør, tror jeg. Fylkestur, ja. Ja, absolutt. For man kommer tett på, og her hadde nok fylkesmannen vært veldig flink og gitt forskjellige temaer til de forskjellige kommunene. Så det var ingenting som overlappet hverandre, men de tok frem det som var egenarten for akkurat den kommunen, og det var barn og ungdom som sto i bresjen for dette, og hadde store fremvisninger og sang og spilte. Vi skal danse. Hva skal du danse? Vi skal danse reilender. Tror dere kongen og dronningen gleder seg? Ja! Hvordan ser de ut da, vet dere det? Nei. Jeg vet at Harald har litt hår. Det var en gang en ubygd som var fylt med kald is. Men så ble det varmere i været. Isen smelta, og fram steig et eventyrlig rike. Det er liksom hvem som tramper på med bro, og så når han er svak, liksom. Og så sier jeg, ja, særlig, det sier det alle, og så kommer jeg at nå kommer jeg til det. Hvem er det som tramper på med bro? Vi har med kongen i følge her. Ja, særlig, det sier det alle. Nå kommer vi og tek det. Og la bo, da. For meg er Soria Moria og Kittelsen kanskje noe av det fineste som sitter på netthinnen. Og kan vi ikke la det få sitte der, og ikke disse store, nye bygningene som kommer opp i fjellet, med tårn og store glassruter og alt det ordføreren nevnte. La oss bevare akkurat den fine egenheten, den måten vi har bygget våre støler og kledd fjellet i alle år. Dronningen og jeg gleder oss til å få et lite inntrykk av det flerkulturelle Vang i dag. Og vi ser frem til og høre mer om hvordan dere klarer å forene det beste fra egen tradisjon i møte med nye folk og kulturer, og hvordan nye innbyggere kan berike et lokalmiljø.